Arbeiderbevegelsen hadde en kraftig framgang i Rudolf Nilsens ungdomsår. Den revolusjonære retningen hadde vunnet fram i det norske Arbeiderpartiet under den første verdenskrigen. Den russiske revolusjonen var en voldsom inspirasjon for kjempende arbeidere i alle land. Det norske Arbeiderpartiet sluttet seg til den kommunistiske internasjonalen i 1919, og fagbevegelsen fordoblet sitt medlemstall på 5 år. Men i 1921 kom etterkrigskrisa til Norge. Det ble massearbeidsløshet. Fagbevegelsen erklærte storstreik fordi arbeidsgiverne ville sette ned lønna. 150 000 arbeidere gikk til streik våren 1921. Men streiken fikk ikke den slagkraft som mange hadde håpet på, og arbeiderne måtte gå tilbake til arbeidet med mindre lønn. Den store arbeidsløsheten og nederlaget i storstreiken førte til at mange arbeidere gikk ut av fagbevegelsen igjen. Samtidig kom splittelsene i arbeiderbevegelsen. De som gikk inn for fortsatt medlemskap i den internasjonale kommunistiske bevegelsen, tapte kampen om Arbeiderpartiet. Og i 1923 gikk de ut og dannet Norges kommunistiske parti. Rudolf Nilsen var med på ungdomsorganisasjonens landsmøte like etter, og her gikk flertallet med i det nye partiet. Deriblant Rudolf Nilsen. Av arbeiderpartiene ble det norske arbeiderpartiet det største utover i 20-årene, og inntok de ledende posisjonene innen arbeiderbevegelsen. Mange forlot kommunistpartiet og gikk over til arbeiderpartiet, men Rudolf Nilsen forble medlem helt til sin død. I 1927 besluttet kommunistpartiet at av økonomiske grunner skulle han gi ut sine diktsamlinger på Gyldendal, ikke på det fattige partiforlaget Ny Tid, hvor hans to første samlinger hadde kommet. Han likte det ikke, men etterkom henstillingen. Dette gjorde at datidens verdensgang, tidens tegn, satte ut et rykte om at han hadde forlatt kommunistpartiet, noe han dementerte.